Hei, og velkommen her til dette webinaret som skal handle om Europass. Titlen på webinaret er Europass i klasserommet, og det har jeg valgt for å prøve å gjøre dette så relevant som mulig for dere som er ute i skolesektoren. For Europass er et verktøy som kan brukes av oss alle, men særlig relevant er det jo for dere som driver med internasjonalt samarbeid, og det skal jeg da prøve å vise i denne presentasjonen. Mitt navn er Kjersti Hjort Lillegraven. Jeg jobber med Europass sammen med en annen Kjersti her på Diku, Kjersti Skjervheim. Med meg har jeg Anne Gro, som sitter med spørsmål, men vi tar spørsmålene, hvis dere eventuelt tar spørsmål, så tar vi de helt på slutten. Så jeg svarer live på de, og så har jeg med meg IT-lærling Joakim, så passer på det tekniske her. Yes, så da kjører vi i gang. Noen av dere kjenner kanskje veldig godt til Europass, har brukt det. For noen er Europass helt nytt. Europass er altså ment til å support the transparency of skills and qualifications across Europe. Dette har vært en forordning siden 2004 fra EU-Europakommisjonen. Jeg skal prøve da i denne presentasjonen å vise hvordan disse verktøyene virker på denne måten. Og de konkrete verktøyene det er snakk om, det er da det som tidligere har vært en Europass-CV, har nå blitt til det vi kaller en e-portfolio, eller en Europass-portal, som jeg mest sannsynlig kommer til å referere det til som. Så jeg vil snakke litt her i dag om hva den Europass-portalen er. Og så har vi noe som er mest sannsynlig kjent for en del av dere. Det er dette med Europass mobilitetsdokument. Det er det mange som har brukt i sine mobilitetsprosjekt, særlig innen fag- og yrkesopplæringen. Så det også skal vi snakke litt om. Europass er også mer. Det er fagbeskrivelser. Og det er vitnemålstillegg. Kort sagt så kan vi si at Europass det er et verktøy for anerkjennelse av kompetanse og ferdigheter på tvers av landegrenser. For å på en måte gi dette en kontekst som dere kan kjenne dere igjen i, så har jeg lyst til å introdusere en person da, som heter Nina. Dere kan kanskje kjenne dere igjen i hun, eller har møtt noen elever som hun. Hun er 18 år. Hun går på VG2, frisør. Nina har vært heldig. Hun går på en skole som har Erasmus Plus-prosjekter. Og gjennom denne skolen så reiser Nina på et mobilitetsopphold i Dublin. Og da er det sånn at denne utvelgelsen som de har hatt før Nina får lov til å da reise til Dublin, den har bestått av at hun må skrive en søknad eller følgebrev, en søknad og en CV, og da har skolen brukt Europass-portalen eller e-portfolioen for å gjøre dette. Og når hun da har vært ute i Dublin, så får du dette mobilitetsdokumentet. Nina er jo en tenkt person, og det kunne stått, hun trenger ikke være 18, hun kunne vært eldre. Det kunne vært, trenger ikke være en frisør, det kan også være innenfor studiespesialisering. Men nå har jeg altså valgt dette som et eksempel. Og denne e-portfolioen, den er kanskje ny for mange av dere, så nå skal dere få en liten smakebit på hva det er. Det er altså et gratis digitalt kompetanseverktøy
Så man kan bruke gjennom hele livet for å dokumentere de kvalifikasjonene man har, og for å planlegge sin utdanning og karriere i Europa. Det er et mobilitetsverktøy. Du kan der opprette en personlig oversikt over de ferdighetene og kvalifikasjonene du har, og hvilken erfaring du har. Altså, man kan opprette en CV, man kan opprette et følgebrev, og man kan skreddersy det ut fra hva man da skal søke på. Så Nina, når hun skulle ut på dette mobilitetsoppholdet, så ble hun da kjent med en CV-bygger allerede da. Og nå skal jeg vise en video som gir dere litt mer innblikk i hvordan Europass e-portfolio fungerer. In this quick tutorial, you will learn how to use your Europass profile to create different CVs. When you prepare an application for a course or job with Europass, you have two options. Create a Europass profile and share the link. Or create a Europass CV. You can use your Europass profile to create as many different CVs as you like, depending on what you need them for. Clicking on the round button on the top left corner of your Europass profile brings you to your personal Europass page. Here you can discover jobs, courses, and access all Europass functions. Click on the Create a CV button to create a new Europass CV. Select the first option to start from your profile. You can also upload a CV you created previously or start one from scratch. You can customize each CV. You can select which information from your profile you want to appear on the CV. If you want, or you think some information is not relevant for this course or job, you can just deselect it. If you wish, you can edit the information in your CV. But be aware that anything you change here is for the CV only and will not be updated in your Europass profile. Finally, you can select the style of your Europass CV. More design options will be added in the future. Now you need to store your CV. You can download it to your own device, and as a registered user, you can store it in your Europass library. If you want to allow employers all over Europe to find you, you can also publish the CV on Eures. Now you're ready to take the next step with your brand new Europass CV. Så her var det altså et lite innblikk i hvordan denne Europass-portalen fungerer. Den er altså tilgjengelig på europass.eu, tilgjengelig på 29 EU-språk, så den er tilgjengelig på norsk og engelsk. Så for eksempel, dersom man ønsker å bruke det som et verktøy i utvelgelse av elever, så kan man bruke det både i norskfaget og engelskfaget til å skrive en søknad og lage en CV innenfor både norsk og engelsk. Når man kommer inn, så er det som en ganske vanlig CV-bygger, der du må skrive om, der du må legge inn personlig erfaring, hva du har jobbet med, og så videre. Frivillig erfaring kommer også inn her. Når du har lagt inn den informasjonen, så kommer du da videre til det som blir din Europass-profil. Sånn ser altså den ut. Her ser dere et utdrag som viser hva en Johanna har gjort. Når man skal lage en CV ut av dette, så kan man plukke ut de tingene som er relevant for den jobben, eller det kurset og så videre man skal søke på. Hvis dere ser i fanene her oppe, så er det noe som heter My Skills. Her kan du legge inn hvilke skills du har. Det er et self-assessment-verktøy også. Og så har du et library, eller bibliotek, der du kan legge inn
de dokumentene, kompetansedokumentene som du har. Og Nina da, hvis vi går tilbake til Nina, vår person i denne presentasjonen, så kan hun etter endt mobilitetsopphold for eksempel legge inn sitt mobilitetsdokument i den dokumentasjonen. Da vil du ha alt samlet på et sted. Videre så kan du gå inn på selve portfolioen, og der vil det komme da forslag til jobber eller kurs som kan passe til deg. Og hvis dere ser i venstre siden på menyen her, så er det her dere da vil ha mulighet til å lage en CV, eller å lage et følgebrev eller en søknad på en cover letter. Så det er et veldig greit verktøy for elever å bli kjent med som en kompetanseportal, der de allerede da, som 18-åringer vet hvor de kan samle sin kompetanse. Og det er da et verktøy som blir anerkjent i hele Europa. Så sånn ser det ut. Nina er jo heldig, for ikke bare har hun lært seg å lage denne CV-en og får samlet sine dokumenter på et sted. Når hun er ferdig med sitt opphold i Dublin, så får hun også et Europass-mobilitetsdokument. Det er som sagt kanskje kjent for en del av dere, særlig for de da som har hatt prosjekter innenfor fag- og yrkesopplæring. Et mobilitetsdokument, det beskriver de ferdighetene som man har fått på et utenlandsopphold. Det kan beskrive roller og ansvar, hva arbeidsrelaterte ferdigheter man har opparbeidet seg på dette oppholdet. Det kan beskrive språkkunnskaper, IT-kunnskaper, organisasjons- og lederegenskaper og kommunikasjonsevne. Og så er det sånn at man kan på en måte legge til og plukke vekk de tingene som er relevante i mobilitetsdokumentet, så man tar med det som er relevant for eleven. Det som er viktig da, å vite, for nå har det blitt brukt veldig mye innenfor fag- og yrkesopplæring, det er at dette kan brukes av alle som har vært på et mobilitetsopphold, som er satt i gang av utdanningsinstitusjoner. Så det kan være ansatte kan få et Europass, elever innenfor studiespesialiserende kan få et Europass, elever innenfor yrkesfag og da lærlinger kan få utskrevet et sånn mobilitetsdokument. Jeg liker å se på mobilitetsdokumentet nærmest som en attest på hva man har lært når man har vært ute, som elevene da får utlevert etter dette oppholdet. Det er mange som kan bruke det i fremtidig arbeidssøking. De kan gi det til når de søker om lærlingeplass og så videre, der det kan være et dokument som kan være svært positivt da, for de som søker, fordi det faktisk står noe om hva de har lært når de har vært ute. Og det skal fylles ut da, av vertsorganisasjonen. Det er på en måte et samarbeid, for det er de som sender, de er også inne i bildet, men det er vertsorganisasjonen som skal fylle ut hva man faktisk har lært når man har vært ute. Og dette er et dokument som er anerkjent i hele EU, så hvis man da skal søke seg ut videre, jobbe i Europa, så er det også et fint dokument å ha i bakhånd. Innenfor studiespesialiserende så kan det jo kanskje være relevant hvis man skal søke seg til universiteter i Europa videre, og ha dette dokumentet som viser da hva man har lært når man har vært ute på et mobilitetsopphold. Så dette er da Europas mobilitetsdokumentet, og det har Nina fått med seg. Sånn ser et Europass mobilitetsdokument ut. Dette er en del av det. Her ser dere at det er signert av begge parter.
Der står det hvilke type ferdigheter man har fått. Hvis dere vil ha mer informasjon om dette, så er det bare å ta kontakt med oss, og så kan vi hjelpe dere i gang med hvordan man skal skrive gode Europas mobilitetsdokument. Det viktige er jo på en måte vise til ikke bare at man har opparbeidet den og den kompetansen, men hvordan eventuelt man har da opparbeidet den kompetansen. Her må dere bare ta kontakt med oss på Europas, eller i Europas Norge hvis dere har spørsmål rundt dette. Jeg har vært rundt på noen Europass-seremonier i anledning Erasmus Plus-prosjekter, der det har vært mange elever som har fått utdelt sine Europass i seremonier, og det har vært skikkelig fint å få sett at det er et diplom og et verktøy som kan bety mye for de som er involvert da, i mobilitetsoppholdene. Yes, så det har Nina fått. Men Nina, hun blir eldre. Hun blir 21. Hun er frisør. Når hun var lærling, så var hun faktisk ute da hun var i Amsterdam. Nå vil hun flytte tilbake til Nederland. Og hun vil jobbe der som frisør. Nina er jo da ganske heldig, fordi at hun har allerede CV og følgebrev som hun har laget gjennom Europass e-portfolioen. Så hun vet hvor alle sine relevante vitnemål og mobilitetsdokument og så videre er. Nina har også en fordel fordi at hun vet hvordan Europass-portalen fungerer med tanke på å finne arbeid i Europa, for Europass-portalen den er lenket opp til EURES-portalen, som er NAV sin portal for å finne jobber i Europa. Så hun finner noe som er relevant. Hun ønsker å søke via Europass, så kan hun lett dele denne dokumentasjonen til de arbeidsgiverne, og det gjør hun. Men så kommer på en måte neste Europass-dokument inn i bildet. For vil en utenlandsk arbeidsgiver gjenkjenne Ninas kompetanse og det hun har lært som frisør i Norge? Og her har du da Europass-fagbeskrivelse. Det er kanskje et dokument som man ikke tenker på så mye er et Europass-dokument. Men det er altså formålet her med disse fagbeskrivelsene, det er å fremme mobilitet mellom EU-land og skape en gjenkjennelighet mellom disse yrkesfaglige utdanningene. Fagbeskrivelsene, de er utarbeidet av Utdanningsdirektoratet i samarbeid med partene i arbeidslivet. Så fagbeskrivelse, det gjelder altså fag- og yrkesopplæringsfeltet. Det utstedes på norsk og på engelsk. Og det vil inneholde den kompetansen som da ligger i fagbeviset. Og så ser dere også noen andre punkter som et sånn fagbeskrivelse vil inneholde. Det som er viktig å tenke på, det er at det er ikke et personlig dokument som genereres til Nina personlig. Men det er en generell beskrivelse av hva Nina da for eksempel har lært seg som frisør, og det er ikke automatisk et system for formell godkjenning, men det gir en gjenkjennelighet i disse fag-yrkesopplæringene. På neste slide her så har jeg et eksempel, det er Nina som er frisør. Sånn ser et Europass fagbeskrivelse ut innenfor frisør. Her står det da på engelsk hva hun skal kunne etter å ha gått gjennom sitt utdanningsløp i Norge. Og disse fagbeskrivelsene de finner dere via Diku. Lenken står her i denne presentasjonen hvis dere er interessert i å finne ut av mer om det. Og Nina er heldig, hun hadde lagret denne fagbeskrivelsen i hennes Europass-profil, så det var lett å finne fram, det var greit å sende som støttende dokumentasjon til hva hun faktisk kunne da, som frisør.
Og da var det lettere for arbeidsgiver å se hva kompetanse hun hadde. Så Nina er jo en Europass-bruker extraordinaire, som bruker virkelig alle deler av Europassen. For når hun da blir enda eldre, så har hun blitt 28. Hun er gründer. Hun har flyttet hjem til Norge og vil starte egen frisørsalong. Så derfor så har hun tatt en bachelor i økonomi, for det følte hun at hun trengte for å gå videre med gründerdrømmen sin. Så det som er litt spennende da, er at når du har tatt en bachelor eller master, rett og slett for et vitnemål innenfor høyere utdanning, så får man også lovfestet et Europass vitnemålstillegg sammen med vitnemålet for høyere utdanning. Og Nina, hun har jo Europass-profilen sin, som hun laster dette ned i, sånn at hun har alt samlet på et sted av sin kompetanse. Og kan lett søke jobber i Europa, fordi at de dokumentene hun har, de viser den kompetansen på tvers av landegrensene. Da. Så her et Europass vitnemålstillegg, her er litt mer informasjon om det. Det er altså utstedes til alle som får vitnemål med universiteter og høyskoler i Norge. Og det er jo en hensikt med, som er å fremme internasjonal mobilitet og studienes gjenkjennelighet. Så som sagt, Nina, hun har virkelig brukt alle europassene som der er. Nå er det jo ikke sånn at for dere som er der ute, så er alle disse like relevante. Men jeg tenker dette med mobilitetsdokumentet, for dere som har internasjonale prosjekt, så er mobilitetsdokumentet veldig relevant, i og med at det kan dokumentere hva man faktisk har lært da, på dette oppholdet. I forhold til e-portfolioen, så kan Europass-portalen være et godt instrument for å vise frem hvordan man skal lage CV, hvordan man skal skrive søknad, og ikke minst allerede ganske ung begynne å samle viktig og relevant dokumentasjon på et sted. Det som er viktig å legge til med e-portfolioen, at det er din egen private kompetanseprofil. Det er ikke et sosialt medium eller et sosialt nettverk. Så du velger helt selv hvem du vil dele det med, den kompetansen du har, og den CV'en du har bygget deg opp da. Så Nina, hun har brukt mye tid på å dokumentere sin kompetanse. Det er et livslangs læringsprosjekt. Og jeg kan tenke meg at dette, det er ikke sikkert at alle dere som sitter her i dag er rådgivere på skolene deres, men i etterkant så kommer jo denne presentasjonen til å bli lagt ut. Så send den gjerne videre til rådgivere på skolen som jobbe med dette, rett og slett. Helt til slutt så skal vi se en liten video til, som EU-kommisjonen har laget, og så vil jeg være tilgjengelig for spørsmål etter det. Yes, det var presentasjonen. Har det kommet noen spørsmål, Anne Gro? Ja, det kom et spørsmål i chatten her, eller i question and answers. Du kan bare fortsette å skrive spørsmål. Vi har god tid igjen. Men spørsmålet som er kommet, det er om en kan si noe om forskjeller og likheter mellom Europass og EQUET, og med oppfølgingsspørsmål. Hva bør en bruke i yrkesopplæringen?
Ja, det jo et veldig godt spørsmål. Jeg tenker at det har litt forskjellige bruksområder, selv om det går jo mye inn på det samme. Men learning agreement er jo en avtale mellom eleven og skolen på hva den skal gjøre, hva den skal lære når man skal ut. Et europass er på en måte mer en attest som viser da, fra den de har vært ute, hva eleven kommer hjem med, og som man kan bruke da, i videre søking, for eksempel på lærlingeplass og så videre. Så et mer attestdokument som viser hva man faktisk har lært når man har vært ute. Men det er absolutt et godt spørsmål, og det er helt klart ting som er sammen, altså at det går over i hverandre. Men EKVET er jo for yrkesfagene, og Europass er for alle som da reiser ut på et mobilitetsopphold. Så det er også en forskjell. Har det kommet noen mer spørsmål? Foreløpig så er det ikke flere spørsmål på listen. Nei. Men vi gir dere litt mer tid. Det gjør vi. Det er bare å komme med spørsmål. Hvis ikke, så legges altså denne presentasjonen ut. Og vi tar imot spørsmål på europass@diku.no. Både små og store, og jeg er glad for det.